tegneserieromaner, eller graphic novels, eller grafiske romaner. Det det jeg vil snakke om I dag. Den første grafiske romanen, eller tegneserieromanen jeg noensinne har lest, det var Tepper av Craig Thompson. En helt fantastisk, nydelig sak. Jeg hadde aldri lest noe lignende, og jeg fikk nesten føttene revet vekk under meg når jeg leste denne her. Den var så utrolig overraskende, den var bra, historien var nydelig, og tegningene som følte med var minst like nydelige. Så derfor ville jeg slå et slag for tegneserieromaner, sånn som denne her. Noen år senere så kom Thompson med en bok som om mulig var enda bedre enn den første, nemlig Habibi. Dette en utrolig nydelig tegneserieroman om to foreldreløse barn I en arabisk inspirert verden, hvor Thompson helt klart har tatt utgangspunkt I det arabiske skriftspråket, og det resultatet bare helt til å dåne. Det så nydelig. Jeg kan ikke fatte nesten at han har tegnet alt det her selv, for det så mange fine, nydelige detaljer. Og det mange viktige temaer som tas opp. Så den må jeg bare få med. Habibi og Craig Thompson. Og så kommer årets store snakkis, kanskje. Blå den varmeste fargen av Julie Marot. Den handler om to jenter som forelsker seg. Og den utrolig nydelig historie. Og det nydelig fargebruk. Det fine tegninger. Sukk. Den bare veldig, veldig fin. Og sånne bøker som det her blir gjerne ikke nevnt I den store sammenhengen. Og det synes jeg helt forferdelig. Tegneserier og tegneserieromaner minst like bra litteratur som alt annet I hele verden. Så for dere som ikke har oppdaget tegneserieromanenes verden, oppdag den nå, sier jeg bare. Dere aner ikke hva dere går glipp av. Så les tegneserieromaner nå.